Er vi klar, Rybak? Ja, ja. Ja? Ja, da. Har vi magi? Er det magi? Ja, 5 kilo magi. Bra. Vær så god. Somewhere above the ocean, far from a place we know, there is a tiny castle, all made out of snow. Kabaret møter østeuropeisk opera-musikk. Dette er også Alexander Rybak. Han har benyttet tiden godt siden den norske seieren. Og der kommer gitar. Der kommer gitar. For noen uker siden var plateinnspillingen ferdig. Platekontrakter med halve Europa er unnagjort.